Jeg sier god morgen på jobb jeg, før jeg skal åpne butikken, for at jeg rakk ikke å gjøre det hjemme, for Robin var litt tidligere ute, og så var jeg litt sent ute, og så har man det gående, vet du. Så jeg skal bare si hei. Nå har jeg 8 timers arbeidsdag foran meg. Jeg skulle vise dere, for jeg vet at jeg nevnte, jeg tror det var på torsdagen eller sånn, og så nevnte jeg jo det at jeg drev og rydda i skjermene på jobben, så jeg tenkte jeg skulle vise dere hvor fint det ble, for jeg er ganske fornøyd med resultatet, faktisk. Her ser dere skjermhylla vår. Vi har ufattelig mye skjermer. Og da står det bare fint og pyntelig nedover her. Og så har vi masse i midten her. Så nå er vi straks klare til Black Friday-salg, som er torsdag, fredag og lørdag neste uke. Akkurat de dagene som jeg er i London. Det er litt kjipt, men vi visste jo ikke at vi skulle ha det, så... Men vi ses etter jobb, og så får dere ha en flott dag. Da har Maria og Mari dratt. Vi har hatt det så utrolig koselig. Og snakket om alt og ingenting. Jeg så at Maria har glemt kaffen sin, men da har jeg det til neste gang hun kommer. For jeg er ikke noe flink til å ha kaffe i huset, men kaffetrakter har jeg da. Så da kan jeg få trakta litt kaffe til henne, unntatt i dag som jeg glemte det. Nå er jeg litt inne på om jeg skal ta og filme Plan with meen, som skal ut på mandag eller tirsdag. Det kommer litt an på når jeg får filmen og sånn. Jeg er egentlig ikke trøtt, klokka er 12:30, men jeg har kommet liksom... Vi har sittet og pratet, og så ble jeg sånn skikkelig trøtt, men nå så er jeg egentlig ikke så veldig trøtt lenger. Så jeg lurer litt på om jeg skal filme den nå, eller om jeg skal fikse det siste på videoen til i morgen, eller hva jeg skal gjøre. Dilemma. Det kommer til å være veldig deilig å ha fri i morgen. Jeg har vært... Jeg har vært sliten i beina de siste dagene, fordi at det har vært mye folk på jobb, og det har vært mye flying frem og tilbake, mye å gjøre. Så jeg har vært... veldig sliten i beina, og da, det er veldig ubehagelig, for da får jeg sånn skikkelig vondt i beina, men altså, herregud, man overlever det også, det er ikke det. Og så må jeg nesten rydde opp etter maten. Vi hadde taco i dag. I morgen så begynner vi på glutenfritt uka, eller dagene blir det jo. Det blir jo ikke en hel uke. Så det blir jo frokost alene i morgen, for Guro er jo nå på København-båten, fikk jeg melding om. Hei, hvor går? Det er bare meg. Så jeg fikk melding av henne når de gikk ombord. Jeg så meldingen i 4-tida, men jeg fikk den sikkert før, for jeg tror det er sånn at du må være på båten før klokka 3 eller noe sånt, hvis ikke jeg husker helt feil. Men jeg så at hun hadde lagt et bilde på Instagram, og hun var jo så fin, så de skulle sikkert spise fancy middag i dag. Så jeg håper at de har koset seg masse. Hun og Petter fortjener en fin tur, og det tror jeg de har hatt, i hvert fall sånn vidt som jeg har skjønt. Jeg har da tatt på meg morgenkåpa. Jeg begynte skikkelig å fryse når jeg sto ute og sa det til Maria og Mari, for at jeg tok jo ikke på meg noen jakke eller noe sånt, og så ble vi stående og prate litt. Maria har skikkelig beundret fan-mailen vår i dag, hvis jeg kan kalle det det. Og Mari beundrer ramma da, for hun var sånn, dere kan sånne ting, så nå har jeg avtalt med Mari at vi skal ha en kveld der vi skal ha sånn, ja, lage ting, og det hadde jo vært utrolig gøy, for at kanskje vi kan få litt ideer av hverandre. Men jeg får se hva jeg skal finne på nå, i stedet for bare å stå her og bable om ingenting. Så jeg vet ikke, hva skal jeg finne på? Jeg endte opp med å filme Plan with meen video, så her er et lite sneak peek, men dere får ikke se mer enn det da, for at det finnes grenser her, nei da. Men nå må jeg bare rydde opp litt i kaoset som alltid blir når man filmer en Plan with meen. Jeg tenkte jeg skulle vise dere kjapt hvis jeg finner dem. For jeg har brukt et av klistremerkene på den her på fredagen. Det er fra Oh Hello Stationery Co., og det er en sånn Gilmore Girls ark med forskjellige ting. Så her var det bare et klistremerke som stod Gilmore Girls på. For Netflix slipper Gilmore Girls til fredagen, og jeg bare gledet meg så fælt. Jeg hadde også lyst til å vise dere et annet ark fra samme butikken. Det her er noe som jeg kjøpte, for den eneste grunnen til at jeg kjøpte det, var fordi det var et klistermerke av det maleriet her, og det er yndlingsmaleriet mitt. Jeg synes det her er så utrolig fint, så jeg ville ha det klistermerket. Jeg har ikke helt bestemt meg hvor jeg kan bruke det eller noe sånt da, men de var jo veldig fine de andre her, og det er jo ikke det, men jeg ville ha klistermerket av det der. Jeg har også en skrivebok med det klistermerket, eller ikke med klistermerket, men med maleriet på. Jeg skulle ønske jeg kunne få tak i en slags plakat eller et bilde av det maleriet her som jeg kunne henge opp på veggen på rommet mitt, for det er faktisk noe jeg virkelig ønsker meg. Så da, den der husker jeg at det bildet der også var med i en Boy Meets World episode, og det var også Boy Meets World som gjorde at jeg oppdaget det maleriet der. Fun fact! Men altså, Gilmore Girls på fredagen, vær så snill, skriv en kommentar hvis du gleder deg like mye som meg. Jeg elsker Gilmore Girls. Altså, jeg tror jeg har snakket om Gilmore Girls før. Jeg må bare sette meg ned. Jeg har litt vondt i beina. Jeg er ganske sikker på at jeg snakket om Gilmore Girls på kanalen før, men jeg elsker den serien. Jeg tror ikke jeg fulgte med på den mens han gikk på TV. Han gikk vel kanskje litt senere på norsk TV enn han gikk på amerikansk uansett, men i hvert fall jeg har alle sesongene på DVD, og jeg synes det er en av de mest geniale seriene som jeg noen gang har sett. Den ligger der på toppen sammen med Friends, Scorpion da, nå, men jeg elsket det mor-datter-forholdet de hadde. Jeg elsket hvordan de, liksom, måten de pratet på sånn kjapt, mile a minute, som de sier. Og jeg husker at det var en serie som jeg og eksen min pleide å sitte og se på veldig ofte, for han også likte den. Og vi hadde alltid en diskusjon om hvem vi syntes var penest, om mora var penest, altså Lorelai eller Rory. Og jeg må si at jeg synes Lorelai er penest, men altså, alle har forskjellig smak, for eksen min synes Rory var penest. Og da lurte Maria fælt på hvordan smak i damer han hadde. Og det var alltid en sånn ting som jeg ertet jo litt for jeg var tross alt kjæresten hans, så sånn smak hadde han. Det var en litt sånn inside joke, men man må ha med dem innimellom også. Nå har klokka blitt 5:30, og jeg merker at jeg begynner å bli trøtt igjen, så jeg lurer på om jeg skal gå og legge meg. Gjøre som Benedikte sier, så ikke hun blir streng. Neida, men det er jo lurt. Jeg må opp, ikke veldig tidlig, men jeg skal opp litt tidlig i morgen, fordi at Kine kommer og henter meg klokka 2, så jeg må ordne meg sånn før det. Jeg vurderer om jeg skal sminke meg i morgen. Jeg får se om jeg gidder. Det spørs hvor lenge jeg sover. Det er liksom, det her er på en måte den eneste dagen jeg har å sove lenge på en god stund. Selv om det er veldig verdt å ikke sove lenge i London, for all del. Man kan ikke sove bort tida si i London. Nå får jeg med handa mi. Jeg ble sliten i armen, jo. Men ja. Dere får beklage den korte vloggen i dag, men det har ikke skjedd så mye. I morgen blir det sikkert litt mer spennende, og så snart så kommer det London-vlogger. Jeg satt faktisk her om dagen og så på London-vloggene fra forrige gang, bare for det var sånn, hva vlogget vi forrige gang? Så jeg gleder meg til å vlogge i London igjen, for å si det sånn. Men vi snakkes i morgen, og så i morgen kommer Guro hjem. Så får dere ha en fortsatt fin søndag, og så snakkes vi. Natta!